Hei. Per Olav her. Jeg håper dere vel forberedt på det som skal skje nå til uken. Det ble jo litt Zoom denne gangen også, og derfor har jeg tatt dere en liten tur inn hos, eller ut hos meg, hvor jeg har mitt hjemmekontor, og tenkte dere skal få vite litt om hva dere kan forberede dere på. Kontrakt er jo noe vi skal ha rollespill på, og det dere bør forberede dere på der, er jo hva er det en kontrakt regulerer, og hvordan lager man en kontraktsstrategi. Videre så bør dere jo vite hvordan kontraktsprosessen gjennomføres, for det skal jo kjøre en skarp øvelse på dette her, så det blir jo spennende. Videre så bør dere kunne litt om kontraktstyper, og litt om entrepriseformer. Så hvis dere kan litt om det, så er dere klare for rollespillet. Det er jo flere ting dere må kunne, og det er blant annet styring. Og for å styre ting, så bør dere tenke litt over hvilke insentiver dere bør bruke for å få til den styringen dere ønsker, nemlig hvordan oppnå det dere vil, og hvordan unngå at det dere ikke ønsker skal skje, at det ikke skjer. Hvordan får dere til det i en kontrakt? Videre så bør dere kunne litt om møteledelse, og hvis jeg da for eksempel stiller spørsmål om nevn minst 5 kritiske suksessfaktorer for et møte, så er det jo ganske dumt å bare nevne 5. Siden jeg sier minst 5, da er det en kritisk suksessfaktor å kanskje nevne 6. Og det vet dere hvis dere tenker dere om. Og så er det dette med usikkerhetsstyring. Hvordan unngå usikkerhet, og hvordan dele opp usikkerheten. Det er vel både en positiv og negativ side der. Det bør dere tenke litt på. Så har vi styringsformer og organisering. Enmannsprosjektet er vel kanskje ikke det som er mest aktuelt, men dere bør jo kjenne til det også blant de 4 andre. Og så bør dere kunne litt om hvordan motivere deres medarbeidere. Hvordan gjør dere det? Og man bør alltid tenke både positivt og negativt, men uttrykk dere fortrinnsvis positivt. Det har jeg gitt melding om før. Har vi noe mer vi skal snakke om? Ja, interessenter. Hvem er de? Og ikke minst, hva er de interessert i? Det bør dere ha noen ideer om. Og hvordan håndtere de forskjellige interessentene for å oppnå den suksessen dere er ute etter. Og hvordan dere bør koble interessentene opp mot de forskjellige analysene som dere kjører. Altså ikke bare interessentanalysen, men det er vel andre ting som interessenter bør vurderes opp mot. Ja, SWOT. Kan man bruke en SWOT- og interessentanalyse og se dem i sammenheng? Tenk litt på det. Og dette med plan. Ja, en prosjekthåndbok uten plan blir jo litt rart å skrive om. Så hva bør en plan inneholde? Det bør dere kunne si litt om. Og ikke minst dette med kostnadselementer i planen. Hvordan få fram kostnadselementene, og hvilke er de? Det bør dere ha tenkt litt om på når dere skal lave en plan. Og det er mange måter å budsjettere på. Vi kan jo ta ovenifra og ned, og nedenifra og opp. Og hva er forskjellen på de? Det bør dere tenke litt på. Og til slutt så ønsker man jo å avslutte prosjekter. Og måten å avslutte prosjekter på, det er jo, det ene er å bli ferdig. Problemet mitt er at jeg har et prosjekt foran meg nå, og det er å pusse båt. Og det skjer ikke før jeg begynner. Så jeg håper å være ferdig med det prosjektet før 17. mai. Ha en fin helg.